Ser vi for oss en ræva aften, eller middels, eller en kanon? Nei, jeg tror det blir en kanon, ja. Det blir en kanon-ræva aften. Ja, en kanon-ræva aften. Mm. Det går ut til at kameraet ikke på deg ennå, Lisa. Ja, ja men jeg hørs. Nå venter jeg meg en veldig fin kveld. Ja, gjør det. Hva skal du snakke om, da? Jeg skal ikke på, så jeg skal bare sitte bak her og snakke om kukk og fitte. Jeg har ladet fittekanonen. Forventet meg jævlig mye, alle unntatt Lisa. Vent, jeg er ikke en dritt. Det jeg veldig spent. Det har akkurat vært å ha sett Morten Abel live. Vi var 60 stykker som var det sånn. Ok. Og jeg er jo kjempebegeistret for det. Så nå... Dette bør bli bra. Det kan ikke bli en dårlig kveld. Nei. Så... så jeg, nei, nå må jeg løpe, og så roper hun etter meg det jeg løper. Break a leg! Og da hadde konferansieren sagt at vi får bare ta det selv, komikeren kommer, men han måtte bare få skulderen på, led, på plass først. Du, jeg har jo en helt flunkelig tekst her, som jeg har skrevet på. Jeg tror jeg har en god idé, men det blir antageligvis en litt dårlig fremfølelse. Sånn er jeg for det. Lært det litt sånn, da. Så jeg må lese opp litt, men... Jeg tror det blir pussig. Artig setlist. Hva skal du snakke om da? Martine, setlist. Dr. Pill! Jeg skal snakke om Dr. Pill da, og så skal jeg snakke om... skal jeg snakke om... likkjenderne. Og så skal jeg snakke om litt om juling og... Mye gjenkjennbart tema, ass. Mye gjenkjennbare tema, ass, ja. Ja, det veldig mye rart. George Bush. Snakke om du tenker deg selv. Men er du nervøs, eller? Ja, litt med brukt nyheter. Jeg ser en veldig lang setliste. Nei, det bare stikkord, bare fordi jeg glemsk. Jeg dum, ja. Jeg ikke så smart. Vet du hva? Jeg har glemt alle mye. Jeg føler at dette her er som at du har gått og skrytt i to år om at du er dritgodt til å pule. Og nå ligger hun dama foran deg, og du har blitt jævlig forelsket igjen, og nå skal du vise deg. Ok. Den følelsen har jeg nå. Nei, jeg har spist kebab rett her oppe. Jeg håper det blir bedre enn kebabet. Å, fytte helvete! Da blir det, dritfett, og det mener jeg, altså. Det er den som vil ha minsten her, nå. Åh, du er så søt da, for du har så blind tro på meg, og har sett om det liksom, hva det står og holder på. Du må dra, Fina. Som gammel da. Sånn har jeg bygd noen for 40 000 da, som tar ned MP3-filer opp. Jan Fredrik Idol er jo greier enn dere, altså. Går jeg videre? Når du kjører kollektivfeltet, så ser du liksom det gamle skiltet med de nye under, så står det liksom sånn, buss, taxi. Og det er en sånn SMS-chat som går på siden av liksom siden av de da, og der skriver de en sånn der, hei, kan jeg få se på puppene dine, familiefar 45, ikke sant? Hvor de da sier, nei, du får ikke lov til å vise puppene på TV, men hvis det går inn på hjemmesida mi, så er det bildet av fitta mi der. Du ligner jævlig på han der, hvordan heter han der, en av dere idretts... Jo, han Bjørndalen, har du hørt det før? Så vidt det, er det Bjørndalen? Hva, er det Stein? Se, det var bare første rad, da. Var det ikke her inne, eller? Nei, sånn. Du får litt noia nå. Alle sitter og ser på deg, da. Vi skal få en lyskaste på deg. En avslutning kan bare droppe den, liksom, ettersom du på en måte har en kjørpå. Ja, ja. Så du slipper å si hakk noe på det. Ja. Nå skal bare sånn kikke inn i Mette Marit og klippe over stegene og sånn. Så. Herved erklærer jeg Mette Marit for åpnet. Hallo! Kan dere høre meg?
Jeg forventer ikke å gjøre noe! Lukke tre! Så... Det sånn at du sikkert kan starte denne kampen mot terror, da. Hvor man altså skal krige for fred. Det er jo dritsmart. Det står han ser en kampanje om fyllekjøring mot alkoholisme. Jeg kom i kassa på Kiwi, så tok jeg på mobiltelefonen, så lot jeg som jeg ringte. Så sa jeg sånn, ja, jeg er på vei til lunsj nå, jeg har handlet inn alt som drikk, så mange som kommer. Ja, ok, ja, greit, for at hvor mye som mangler nå? Av mat? Det som mangler er... akkurat, dere mangler en cola, ja. Det har jeg her, og dere mangler ett rundstykke og ett eple. Ok, da kjøper jeg den, greit, hei. Men jeg går videre, altså, jeg driter, jeg har fortsatt på det temaet jeg har sett, ja. Altså, de som har sett meg gjøre sånn på meg før, de vet at jeg driter i responsen, altså, jeg kjører manus mitt, ja, det er det som er viktig for meg. Så jeg kommer til å kjøre det samme tekne neste uke.